Nå skal jeg vise deg hvordan du kan lage en enkel presentasjonsfilm i Rush. Det kan da for eksempel være presentasjon av hjemmet ditt, arbeidsplassen din, kommunen din, eller fritidsaktiviteten din, eller egentlig hva du vil. Men du trenger 4 videoklipp, og for oppgaven på Høgskolen i Østfold så skal du være til stede i de klippene, fysisk på bildet sånn som meg her nå, og vi skal høre fortellerstemmen din sånn som du hører hos meg nå. Ok, la oss hente klippa som jeg allerede har spilt inn. Dette kan du gjøre med iPad, mobiltelefon eller et videokamera. Da går jeg opp her på plussen som ligger på toppen her, og så går jeg på dine medier. Og så blar jeg meg fram til det stedet der videoene mine ligger. Når du har funnet fram til videoklippene dine, så klikker du på de klippene du skal ha med deg, og den vil legge seg inn i den rekkefølgen som jeg nå klikker, så det står 1, 2, så skal jeg ha med dette klippet og dette klippet. Det de 4 klippene som jeg skal ha med i min produksjon. Og nå trykker jeg legg til. Som du ser nå, så legger de 4 klippene seg etter hverandre på tidslinjen min. Jeg skal også legge på noen små titler i starten av hver videosekvens, så vi vet hva vi ser i bildet. Så da går jeg igjen på plussen, og så velger jeg grafikk. Den har vi jo brukt flere ganger. Og så går jeg og så velger jeg en grafikk som jeg vil ha inn her. Jeg drar inn i grafikken, og så drar jeg og plasserer den grafikken på skjermen der jeg måtte ønske å ha den. Og jeg går inn her, og så sier jeg velkommen til HIØ. Og hvis jeg synes at fargen ikke er bra nok, jo, da går jeg bort her på tekstfarge, trykker på den og velger meg en annen tekstfarge, for eksempel svart, og så trykker jeg OK. Først må jeg merke teksten for at dette skal skje, selvfølgelig. Og så gjør jeg sånn, og så OK. Og da står det velkommen til HIØ. Jeg kan også gå inn og forandre størrelse og sånn hvis jeg vil. Så her kan vi se på hvordan filmen vil se ut. Jeg går på starten av filmen, og så trykker jeg på play. Hei, og hjertelig velkommen til Høgskolen i Østfold. Jeg heter Magnus Nord og har jobbet her siden 1996. Det var den første klippet mitt, og hvis jeg vil ha overganger, for jeg har en ny overgang der jeg skal vise deg nå veien til kontoret mitt på Remmen i Halden, så hvis jeg vil ha en overgang, så kan jeg gå bort her borte til høyre, klikke her på effekter, og så kan jeg velge en overgang, sånn som dette, og så trekker jeg den ned, og så slipper jeg den mellom klippa. Her skal vi være forsiktige, slik at det ikke blir ødeleggende for selve filmen. Så vi kan se om vi ser overgangen. For øvrig, denne visningen dere ser i bildet nå, det er en forhåndsvisning. Den er av lavere kvalitet enn hva sluttproduktet vil være. Kom, skal jeg prøve å vise. Jeg er ikke helt sikker på om du så den. Vi skal gjøre det en gang til ved neste klipp. Nå er det sånn, dere, at nå skal vi også vise hvordan vi kan sette opp hastigheten på et klipp. Her skal jeg nå spille av, skal vi se hva jeg sier for noe. Kom, skal jeg prøve å vise deg hvor du finner kontoret mitt her på Remmen, Høgskolen i Østfold i Halden. Jeg tror jeg skal dele klippet mitt der med å trykke på saksa, for i denne siste delen av klippet så ønsker jeg å kjøre opp hastigheten, for det tar ganske lang tid. Så da merker jeg klippet jeg snakker om, og så går jeg bort på denne her som heter hastighet. Og da kan jeg gå inn på hastighet, og så kan jeg dra opp hastigheten. Selve klippet er på 2 minutter og 7 sekunder akkurat nå. Nå drar jeg opp hastigheten på dette klippet. Her ser vi hvor mange prosent raskere det vil bli. Og jeg drar den nå opp, og så i stedet så blir den på 12 sekunder. Så la oss se hvordan det blir sendt ut, selv om det blir veldig hakket, altså, i det vi kommer til å se det på skjermen nå. Og da gikk det altså veldig, veldig mye fortere å kunne gå fram og finne veien til kontoret mitt. Velkommen på kontoret mitt. Ja, vi skal prøve en overgang igjen mellom disse. Nå prøver jeg en fading fra høyre og går ned og slipper den mellom. Og vi ser at den fikk den oransje farven som sier at klippet er på plass. Der så vi han dro over til siden fra det ene klippet til det andre. Ok, det neste jeg skal vise deg er litt forskjellige effekter. Så hvis du vil legge på effekter på et klipp, så går du inn på klippet,
så går du her det står disse tre rundingene oppe på hverandre. Og her finns det for eksempel, hvis jeg vil gjøre dette mer rustic, så kan jeg gjøre dette klippet mer blekt, så tar jeg og rett og slett drar denne ned på bildet, og da ser du at den blir av en annen farge. Så hvis jeg nå går gjennom dette klippet, så det rustic gjennom hele klippet. Hvis du vil ha forskjellige effekter på deler av filmen, så må du dele opp i flere klipp. La oss prøve en gang til på den siste klippet. Den vil jeg for eksempel at den skal, jeg kan prøve meg litt fram, stemningsfull. Ja, jeg synes ikke det var så kult. Mono, det var helt svart-hvitt. Ja, kanskje vi skal prøve oss på helt mono, det prøver vi oss på. Ok, da vi på mono på dette siste klippet. Nå har jeg også lagt på tekst på de andre klippene. Tenk her lesbarhet. Hvis jeg hadde plassert dette klippet her oppe, så ville det blitt lite lesbart. Man kan alltid gå bort til høyre på tekst her, der vi kan velge andre farger. Jeg kan også øke lengden på klippet. Dere ser at dere har en klokke her oppe på toppen, så kan jeg dra klippet lengre. Og så kan dere føle på det, egentlig få se på det, om dere synes det passer. Hei på deg! Til slutt skal jeg legge en credit på slutten av videoen. Det kan vi gjøre sånn som vi gjorde i det første klippet vårt, ved at vi legger inn et bilde, og oppe på det bildet så velger vi å legge på informasjonstekst. Vi kan også legge på en teksttile. For eksempel nå går jeg her inn på Tiles, og så går jeg på Grafikk, og så bruker jeg for eksempel denne her. Jeg drar da dobbeltklikker på den, og den legger seg da på slutten her, eller jeg kan ha den overlappende, men jeg legger den helt på slutten, sånn. Og da må jeg gå inn i den. Her inne har vi mulighet til å forandre på farger og så videre. Da trykker vi på linjene her borte, og her ser jeg at vi har mulighet til å velge både tekstfarge og bakgrunn og så videre. Så jeg kan også gå inn her nå, og så skriver jeg inn videoen laget av Magnus Nord, men den ble litt for stor, så jeg merker teksten også det som på utsiden av skjermen. Og så går jeg på den slidebaren her som heter skriftstørrelse. Da kan jeg dra ned skriftstørrelsen sånn at jeg får plass på skjermen og prøver å få det passe. Den bør jo være lik størrelse på det meste her, altså nå så jeg at jeg på 114. Nå kan jeg gå ned på denne, og så kan jeg dra den ned til 114 også. Og så skriver jeg inn hvem som har vært kameramannen min, og så kan jeg kanskje også skrive inn hvilken programvare videoen laget i. Så skriver jeg videoen laget i Adobe Premiere Rush, og så kan jeg kanskje skrive også her på slutten. Jeg kan godt slette teksten, men jeg skriver oppgave i IKT-MOOC HØ, skriver jeg. Da har jeg fått en tiles på slutten, og så her kan vi jo da dra ut til for eksempel at den skal vare i 10 sekunder, så da går jeg fra 53 omtrent til 2 sekunder over 4 minutter. Og da ser jeg også lengden på videoen min til slutt, den ble på 4 minutter.